ikke om det sånn minnemerke eller går det an å se det. Det som står her, det la smilet være ditt sinns fingeravtrykk. God humor barn av ekte livsglede. Og det altså donert av blant annet min onkel. Så vi nå, det visste jeg ikke om. Og her kjempegod utsikt. Der sitter altså en som spionerer på hva onkelen min styrer på med. Der, det øverste hvite huset, der sitter min onkel akkurat. Da jeg var unge, så det noen som fortalte meg at hvis du for den veien, så havna du i Amerika. Så det kan gå til.